løper gjennom I fart da, vet du, får litt ekstra fart. Og der Petter Northug I gang med skisesongen 2018-19. Får vi se hva den bringer. Har en Vassberg-variant her, kommer Grenseland sent til start. Han en av de absolutt største gjennom langrennshistorien, men bekymringsmeldingene har vært mange denne sommeren og høsten, men det har det for så vidt vært før også. Og jeg lurer på om han har litt uren trav her I den svingen med noen skøytetak. Får ikke håpe at det noe som straffer han. Du, jeg får beskjed på øret her at du diska på grunn av noen skøytetak. Ja, det kan gå til. Har du skøyt? ja, jeg gikk jo duathlon. Det ble 50 meter duathlon for min del. Liksom, jeg har jo trent litt på alt. Men du kan ikke komme på hvor det skjedde hen? Hæ? Jeg tror jeg burde ha vært diska flere plasser. Sånn. Jeg tror det var mye skøyting oppi det med snudd, og så... Det var fryktelig med staking før den øverste teknikksonen her, så juryen har gjort en helt riktig avgjørelse. Men det var jo ikke resultatet som var viktig på forhånd her heller. Jeg tror ikke jeg tar frem meg med pallplassene. Nei.